I has kjølvann så hører man om skrikende og besvimende unge damer. Men jeg tør påstå at den ivrigste og mest trofaste gjeng av fans har vi greid å skaffe i studio her i dag. Og disse tre kvinner, de har altså en samling med samtlige plater, de har alle plakater, de har alle bøker, de har alle bilder, de har til og med bilder som jeg er helt sikker på at mange unge kvinner vil offre år av sitt liv for å ha, for eksempel Morten harket på saueskinn i 3 måneders alder. Har du det hjemme, fru Harket? Nei. Og fru Voktor, og fru Føreholmen, der sitter altså de 3 mødre. Nei, jeg har ikke noe saueskinn, nei, Morten på saueskinn. Du har ikke det? Nei. Det har jeg ikke, men vi har film av han, for han var ganske liten. Ja, den skal vi ikke se. Nei. Skal du slippe? Jeg har den ikke med meg heller, og den holder jeg godt på. Dere er jo 3 alminnelige mødre, skal vi si det på den måten. Hvordan føles det likevel å plutselig se de 3 gutta sine springe ut og bli verdensberømte? Jeg tror det er veldig moro å se at de har lyktes i det som de hadde lyst til å gjøre. Fordi at det var jo litt spesielt at du har en gruppe som ikke vil ta noen utdanning eller noen ting, men vil ut i verden og bli berømt. Og når de da har fått det til, så synes jeg det er fantastisk morsomt for dem. De får lov til å gjøre det de har lyst til. Hadde noen av dere noen motforestillinger da dette har begynt? Å ja. Ja, mange vi hadde. Det var veldig skummelt det at de ville dra ut på den måten. Ja. Annelise, jeg må jo si på den måten at disse 3 gutta, de er jo bare en av alle barna deres. Dere har jo mange barn, har ikke det? Ja, vi har en hel bråtatte sammen, tror jeg. Hvor mange er du? Jeg har 4. Og du, fru Voktor? Ja, bare 2, ja. Du? Ja, 5. Akkurat. Så det er ikke noe spesielt ved disse 3 gutta, altså sånn hjemme? Jo da, det er det. De har vært annerledes hele tiden. Kreative, spennende, slitsomme, morsomme. Men akkurat like glad i dem som alle andre mammaer er i sine barn. Har de redd opp senga si? Det var et vanskelig spørsmål. Da tror jeg kanskje jeg sier tja, jeg. I perioder ja, og av og til ikke. Helt vanlige gutter, altså. Vi har måttet la de tingene vike litt tilbake for andre ting hos dem, og heller få utvikle det, tror jeg, akkurat det. Men de må bære ut kattemøkka og søpla på samme måte som alle andre barn. Ja. Har du vært hjemme i det siste? Ja, men bare kortvarig da. Sånn, Morten var så vidt hjemme mellom Amerika-turneen og Europa-turneen da. Og nå er de i London? Ja, det vil si det er det ikke, de er i Dundee. Men Paul var hjemme denne uken, han var hjemme fra søndag til onsdag. Så Hvem er det som vasker sokkene deres? jeg er redd for at det er hotellene som må ta seg av den jobben, for de er jo konstant på farten, og jeg tror ikke de har tid til å vaske sokker. Har de noen planer nå hvor de skal bosette seg? Liksom? De begynner jo å bli voksne gutter og gifteferdige i alder. De har jo alle 3 kjøpt seg leiligheter i London. Og det blir fast bosted? Det blir en base i alle fall, det tror jeg. Så de har jo ikke noen planer hit foreløpig da, tror jeg. Hvordan er det å... Ja, dere får dem hjem til jul, gjør dere ikke? Ja, det håper vi. Det vet vi. Det håper vi virkelig. Det kommer til jul. Er noen av dere 3 som driver noe musikalsk virksomhet? Jeg er veldig flittig konsertgjenger, men det er på klassisk da, så abonnement i Filharmonien, og vi har dratt med på sånt da, og opera, og kanskje vi har påvirket litt grann, med impulser i alle fall. Alice? Ja, jeg synger i kor etter fattig evne, og stortrives med det, og lever med musikk fra morgen til kveld. Og du, fru Harket? Nei, jeg spiller ikke selv, men mannen min, han spiller mye, og de har liksom hatt husorkester, eller vi har hatt husorkester da, fra de var ganske små. Spilt sammen. Da spilte Morten trombone. La oss leke litt ukebladene, og hva skal de få på julaften, disse 3 heltene? Og du tenker de til å spise? Ja. Vi holder oss... Utenom gaver og sånn, ja. Ja. Ja, altså, vi pleier å ha ribbe, vi. Det er julekosten vår. Ja, hos oss er det kalkun, og det må ikke forandres på. Det har Paul forsikret seg om at han får det i år også. Ja. Og Magne og Heidi er strenge vegetarianere, synes jeg. Så de skal ha sin salat, mens vi andre skal ha tradisjonell julemat. Som er ribbe og sånn for oss også da. Men du Knut, vi skal ikke forlate det med gavene, for de ser jo ikke på norsk fjernsyn de nå. Og hva gir man en gutt som har alt i hele verden, mer penger enn alle oss i studiet sammen? Er det noen som har laget noe julepresang? Ja, jeg skal kjøpe vegetarkokebok. Det synes jeg var bra. Det var en god idé, ja. Ja.
Jeg har ingen ideer, så det, Du, nei, det får jeg vi ta har oss ikke senere. bestemt meg for det ennå, men som regel så har det blitt noen sånne konkrete ting som fotoalbum, og plutselig har han begynt å interessere seg for ting, og plukket fram bilder og Kjøp noe video til ham, kanskje. kanskje det. Kanskje noe norsk til leiligheten, et eller annet Ja, nå har de jo leilighet, det er sant. Nå kan vi jo begynne å utstyr. tenke på det. Ærlig og oppriktig, har de forandret seg noe, disse? Er de blitt høye på pæra? Er de blitt mer fjerne? De har ikke blitt høye på pæra, men de har forandret seg. De har utviklet seg, for de har blitt vant til å møte media og pressen. De har måttet bli annerledes, men jeg tror de har veldig mye bakkekontakt. Sånn sett, og for oss, så har de ikke forandret seg. Hva har vi sett av de andre barna kom og sa at nå følger vi etter? Vi er ikke dårligere, vi. Hva da? Hva gjør dere da? Jeg ligger i startgropa med 2 stykker, en trommeslager og en trombonist. Og jeg vil jo prøve å hjelpe til, ikke at det skal bli noe mini-aha, men at de skal få sjansen til å utvikle det dersom det er så bra som det kan se ut nå. Og så får vi håpe at vi klarer å holde det i kjellerstua.